Unnskyld meg. Har dere tenkt å gå, eller? Jeg i ustand. Jeg trenger faglig tilsyn. Ikke bli hjemme på grunn av en kranglete oppvaskemaskin. Vårt vertskap slipper inn rørleggeren for deg. Flytt til en plussbolig. Tusen takk. Du er ikke sulten du også, eller? Jeg tenkte å sette på en film og sånt. Du trenger ikke være alene, selv om du bor alene. Våre fellesområder gjør det enklere å være sosial. Flytt til en plussbolig. Og hvor har du tenkt det? Skal vi bare bli her vi da? Og tørke. Ikke la plantene bestemme om du skal ta ferie. Vårt vertskap passer på leiligheten når du er borte. Flytt til en plussbolig.